Velkommen til podcasten Villmarksliv og Villmarksrådet. Mitt navn Knut Brevik, og jeg redaktør I bladene Villmarksliv, Jakt og Alt om Fiske. Jeg ikke redaktør lenger, Knut, men jeg var det, og jeg heter Dag Kjelsås. Ja. Dag, du klar for nok en gang å juve løs og gi gode svar på spennende spørsmål om dyr, natur, fiske, jakt og friluftsliv? Klar og ikke klar, som jeg pleier å si når jeg på Hedmarken. Ja. Du, Knut, vi må ikke glemme kollegene våre Arne Hammarsland, Andreas Næristorp, Jon Arne Tungen og Tom Shandy, som også svarer på spørsmål i Villmarksliv. Lyttere som har spørsmål eller tips til temaer kan gå inn på www.podcastenvillmarksliv.no. Podcasten skrives med K hos oss. Fantastisk, fantastisk. Ja. Ok, nå skal det bli, vi starter med et smelldag, bokstavlig talt. Dette et spørsmål om lyn og torden, og spørsmålet ganske enkelt. Hvor farlig egentlig lyn og torden? Jeg tror de fleste vet at torden ikke så veldig farlig, det bare smeller, og du trenger ikke engang å ha på øreklokker, men lynet selvfølgelig farlig. Ja. Og av og til så drepes det mennesker fordi lynet slår ned direkte i menneskene eller i ting som veldig nær. Mm. Det jo fascinerende da, akkurat det her med lynet som slår ned og hvilke krefter som der. Og det jo, ja, for å illustrere kraften i et lyn, i en stikkontakt det 10 eller 16 ampere. Mm. Strømstyrken på et lyn, den ofte mellom 10.000 og 15.000 ampere. Oh. Enkelte ganger helt opp mot 300.000 ampere. Og da snakker vi. Mm. Det litt mer enn å stikke fingeren bort I en stikkontakt. men I alle fall, altså blir det treffet av det, så det dødelig. Mm. Og det jo år om annet, det jo ikke mer enn et år eller to siden, en tragisk hendelse på et fjell på Vestlandet. Ja, og der ga du et stikkord, vet du. Høye punkter I terrenget, altså lynet søker jo mot det høyeste punktet ofte, og det som en lynavleder ned mot bakken. Mm, mm. Så hvis du ser at det den typen uvær på vei, eller det allerede har begynt, så ikke stå under ei gran. Ikke stå ved et åpent landskap med fiskestang som peker opp. Og hvis du I båt, kom deg til land. Ja, for det klart, hvis du I båt, og vannet stort, så vil du nødvendigvis være det høyeste punktet på hele det området. Ja, du rett og slett en lynavleder. Så, mm. så du får heller tåle, hvis det står et stort tre på et jorde, og du får et brått tornevær og ikke ser noen annen løsning, så legg deg heller på bakken enn å stå under det treet som var der. Ja. Men du, litt sånn du nevnte, hvis du ser tegn til at det brygger opp, hvordan tegn det da? Det jo mørke skyer som kommer brått, store endringer I temperatur, og det skjer jo vanligvis på sommerstid, hvis det har vært veldig lummert, som vi kaller det, altså varmt og fuktig. Ja, for det sånn stikkord her, lummert, det forbinder jeg med Toren. Ja, nemlig. Men det hender faktisk at det lyner også på vinteren, eller når det snø og kaldt, men det helt spesielle forhold da. Ok. Men det som sagt, august liksom sånn, begynnelsen på august, da tenker jeg tornevær. Mm, mm. Over til noe helt annet, Knut. Et spørsmål om små skapninger som ikke alle liker så veldig godt. Nei. Og det spørsmålet følgende. Det hender jeg ser spissmus på tur I skogen. De har tøffe skapninger med lange, spisse snuter. Mener har hørt at dette ikke mus, men hva slags mus egentlig spissmus? Svaret kort og greit. Spissmus ikke mus, det ikke engang en smågnager. De insektetere som tilhører en egen orden. Og spissmus heller ikke spissmus. Her ble det veldig komplisert altså. Men det faktisk registrert hele 7 spissmusarter I Norge. Ja, og de har helt feil navn med andre ord. Det helt feil navn. Det vanligste krattspissmus, som tidligere helt vanlig spissmus. Den veier rundt regnet 14 gram. Men dvergspissmus mindre. Den veier kun 2-6 gram. Oi! Ja, det ikke rare greiene.
Øyenstikkeren er tyngre liksom. Ja. Men som om ikke det er smått nok, knøttspissmusa er enda mindre, og nå må du ikke falle av stolen dag. Jeg henter mikroskopet. Ja, for den veier 1,5 til 6 gram, og er en av verdens aller minste pattedyr. De andre artene, de heter lappspissmus, taigaspissmus, vannspissmus og husspissmus. Du, dette her må vi innrømme at vi har slått opp, for det visste ingen av oss. Dette skal vi være så ærlige. Okay, da. Det vi også kan si at spissmusene, de lever av insekter, og de er hyperaktive små krabater som må spise hele tiden. I hvilende tilstand så oksygenforbruket rundt 300 ganger større enn forventet ut fra kroppsstørrelsen. Ja, og hos dvergspissmusa det registrert en puls på 1000 hjerteslag I minuttet. Altså det slår til med meg det når jeg løper I oppoverbakke, og det heldigvis ikke så ofte. Men 1000 hjerteslag I minuttet altså. Og det klart det sier seg selv at da må det spises. Jeg har en følelse av at spissmusa ikke har en veldig lang levetid. Nei, det er når du lever så sterkt. Ja. Så blir det kanskje ikke så lange tida, nei. Vi får håpe de har det bra den tida de lever, da. Ja, la oss håpe det, la oss håpe det. Her noe for deg, Dag. Siden du faktisk, du bor jo I en hule I Nordmarka, og det spørsmålet går som følger. Jeg ferdes mye I Oslomarka og ser rett som det elg og rådyr. I høst så jeg et dyr et stykke inn for Maridalen, som etter min vurdering var større enn et rådyr. Jeg synes også inntrykk av hodet, som virket smalere og lengre mot snuten, og holdningen hodet-hals var annerledes enn hos rådyr. Jeg derfor ganske sikker på at det var en hjort. Den I ferd med å etablere seg I Oslomarka, spørsmålstegn. Dette var en veldig observant person, sier jeg, fordi jeg vil umiddelbart svare at det var nok en hjort. Ja. Og det for så vidt ingen sensasjon, for det blir observert en del hjort I Nordmarka nå. Ikke veldig rart da, for mot Krokskogen så det mer eller mindre faststamme, sør I Hallingdalen, øst for Øyeren. Mm. Jo, hjorten den faktisk på vei inn over Østlandet, men det fortsatt forholdsvis små bestander da. Mm-hmm. Ja. Nei, fordi det er jo et fenomen som kjent fra mange steder I Norge. Altså mens det tradisjonelt var på Vestlandet og sørover, det I noe særlig grad var gjort, så har den jo ekspandert I første rekke østover. Ja. Hele veien over mot Sverige og grensa, og også nordover veldig langt. Og det etableres jo faste hjortebestander på stadig flere områder, og det som vel har vist seg å være, hvis du ønsker da at hjorten skal etablere seg, så det jo viktig å holde igjen litt sånn rent jaktmessig det første året, for det har jo vært en tendens til at man åpner hjortejakt med en gang man ser en hjort, åpnes det for hjortejakt, så skytes det ut de få som kommer, og da blir det på en måte aldri etablert en bestand. Da. Men hvis man ønsker at hjorten skal etablere seg, så det nok lurt å være litt tålmodig med å åpne for jakt. Det jo forskjellige holdninger der. Jeg opplever noen steder at det fri avskytting av hjort. Bli kvitt hjorten, for vi vil ha elg. Jo, men ikke sant? Og andre steder så sier de, nå begynner hjorten å etablere seg. Det ikke lov å skyte hjort, vi må sørge for at bestanden blir fast. Mm-hmm. Så, ja. Men du kan si, de jo næringsgrunnlaget, det på litt forskjellig skikt, da. Så det jo ikke noen sånn direkte konkurrenter til hverandre. Neida, de kan leve sammen, og det ser vi en del steder, at det både bra med hjort og elg. Over til noe nytt, Knut. Du skal få æren å svare på et spørsmål om hvilke telttyper som tåler skikkelig vindkule. Ja. Vi skal på telttur I fjellet på Vestlandet I et område som kjent for mye vind. Vi lurer derfor på hvilken telttype som står best I vind. Ja. Altså, vi opererer jo gjerne med tre ulike hovedtyper fjelltelt. Da. Det tunneltelt, det kuppeltelt og telt der du faktisk kombinerer de to konstruksjonstypene. Nå det også sånn at selv om et kvalitetstelt vil takle tøft vær uavhengig av type konstruksjon, så det liten tvil om
om at et rent kuppeltelt vil være det mest stabile teltet om de andre faktorene sammenlignbare da. Så her var det, her kunne vi gi et klart svar, det gøy. Kanskje vi skal tilføye noe, Knut, og det at det hjelper ikke hva slags telt du har hvis du ikke fester det skikkelig til bakken. Godt poeng. Sørg for at pluggene sitter ordentlig, eller legg eventuelt steiner, eller tjukke stokker eller noe over, og ikke minst bruk bardunene. Barduneres. Ja. Ja. Så det en veldig viktig del av teltoppsettingen. Har du et telt som dårlig I vind, så bør du I hvert fall sørge for at det står satt opp riktig. Ja, for det, bardunene ikke pynt, det ikke rysj. Det altså meningen at de skal stabilisere teltet, så de bør brukes. Og der kan du legge på så svære steiner du klarer å løfte, og da spørs det hva som revner først, om det telt eller om snora ryker, men da skal det være kraftig vind hvis det ryker og et ordentlig telt. Ja, ja. Alright. Neste spørsmål. Jeg har ikke hørt deg skrike så mye I dag, men neste spørsmål gjelder altså nettopp skrik. Det går slik. Jeg en ivrig ørretfisker og farter ofte langs vassdrag med fluestanga om natta. Under en fisketur I Oslomarka satt jeg ved bålet I vannkanten en natt etter at vakingen var slutt og fiskingen avsluttet. Mens tåka kom sigende over vannet, hørte jeg et klagende høyt skrik. Det kan ha kommet fra andre siden, men kanskje også fra ei av flere småøyer på vannet. Skrik vanskelig å beskrive, men det var kanskje midt på skalaen høyt og litt stigende mot slutten. Kanskje på 5 sekunder. Jeg regner meg ikke som spesielt skvetten, men skal innrømme at dette jamrende skriket var nifst. Tenker at det var en fugl og har sett traner på øynene, eller kan det ha vært et dyr, spør altså innsender. Du, den beskrivelsen var så god, Knut, at jeg kunne nesten lukke øya og se for meg den litt sånn skodde, dunkelt, og så et sånt skrik som går gjennom marg og bein. Ja, kanskje du til og med har lyst til å lage det? Jeg vet ikke om jeg klarer det. Lommen den arten jeg tenker på. Ja. Storlommen. For den holder seg ved store skogsvann og gjerne med øyer hvor den hekker da. Mm. Og den har jo da et revirop som noe I retning av det som beskrives her. Mm. Mm. Og det faktisk innmari nifst, og det mye gammel overtro knyttet blant annet til lommens rop. Mm. Mm. Men hvis du kjenner det, så da trenger jo ikke nakkehåret reise seg voldsomt. For det jo bare et hyggelig besøk I vannet når lommen der og hekker. Mm, mm. Han tar riktig nok noe fisk, men det må vi tåle. Og fantastisk vakker fugl da. Veldig, veldig flott fugl. Så lommen får vi bare kose oss over, og så får vi nærmest lytte på skrik og kose oss I stedet for å bli redde, som du som sagt kan bli her. Ja, ja. Skal vi over til noe som ikke, I hvert fall ikke så farlig? Ikke I Norge I hvert fall. Nei. Og da gjelder det frosk. Ja. Hør her. Jeg vokst opp med frosk I den lokale froskedammen, og kan ikke si å ha sett mer enn en type frosk. Onkeren min, som fra Sør-Vestlandet, mener han har sett frosk som ikke ligner på de damfroskene vi har. Ja. Så spørsmålet finnes det mange froskearter? Den vanligste froskearten I Norge, det buttsnutefrosk. Men det finnes to arter til med litt mer begrenset utbredelse. Og det spissnutefrosk. Den blir blå I paringstida. Oi, ja. Det gjør du og det? Ja, nei, det håper jeg da ikke. Jeg tror ikke det ville vært noe preg. Det altså spissnutefroska, den som blir blå, og damfrosk som kun finnes på noen få lokaliteter I Agder. På øya Finnøy I Rogaland det I tillegg satt ut såkalt hybridfrosk, men den regnes ikke som en naturlig del av vår fauna. Det var fryktelig morsomt å få et spørsmål om frosk til slutt. Ja, altså, frosken jo litt artig da. Ja. Det skal sies at den buttsnutefrosken kan ha litt forskjellige fargetegninger og sånn, for jeg har noen ganger lurt på om det det faktisk når jeg har sett den, men altså det den som mest utbredt og som den vanligste som du sier. Ja. Nei, men da tror jeg vi ved veis ende ved denne gjennomgangen I dag. Alle tiders.